Klokka er 8:30 om morgenen. Sivilkledd politi sammen med barnevernet går til aksjon et sted på Oslos østkant. På denne adressen skal det på papiret bare bo en somalisk alenemor med to barn. Vi skal pågripe de som er mistenkt i trygdebedrager i saken. Politiet mistenker det bor flere i leiligheten, at også barnefaren bor her, og at familien har svindlet staten for 800 000 kroner i løpet av 5 år. Det høres stemmer innenfra. Åpne døra! Jeg hører dere! Så, etter en halv time, slipper de endelig inn, og der er alle sammen. Mor, far og to små barn på 5 og 6 år. Ekteparet som har oppgitt til myndighetene at de er skilt, blir pågrepet og risikerer nå 6 års fengsel. Politiet har i går og i dag gjennomført razzia mot 4 somaliske småbarnsfamilier. Flere er pågrepet. Det er klart det er et alvorlig forhold når beløpet blir så vidt store, og at man da bevisst over tid har villet det offentlige med å gi riktige opplysninger. Vi er velsignet i Norge. Det er over 100 år siden de Katzbergske barnelover ble vedtatt av Stortinget i 1915. De skulle garantere minsteinntekt for enslige forsørgere. Siden har lista over stønader til aleneforeldre blitt så lang som dette. I snitt får aleneforsørgere 15 000 kroner per barn per måned. Systemet er basert på tillit. De lyver om, eller barnemor da, lyver om at hun er alene om omsorgen for barna, mener vi. Og barnefar hevder også å bo et annet sted. Det er NAV som har anmeldt familiene. Tidligere har NAV nektet for at de fører bedrageristatistikk på etnisitet. For første gang får vi vite sannheten om et mønster mange har fortalt om, men ikke kunne dokumentere. Når vi tar disse risikoanalysene, så har vi statistikk på personer som da har fått barn med samme barnefar før og etter samlivsbrudd. Og da ser vi at vi har ca. 100 personer innenfor det somaliske miljøet. Er det mye? Det er påfallende mange. Uten at man dermed kan si at alle disse 100 er trygdebedragere. Men NAV finner det spesielt at man får barn med eksmannen. I tillegg til NAV-tallene har NRK fått tall fra Statistisk sentralbyrå. Det viser seg at nær halvparten av alle somaliske barn her i landet er født utenfor ekteskap. Enten er det stor aksept for alenemødre blant somaliere, eller så forteller statistikken noe om omfanget av trygdemisbruket. Vi konstaterer altså at det er flere saker med, hvor det er personer med somalisk opprinnelse enn etnisk norske. Hver somaliske kvinne i Norge får 3,8 barn. Ingen mottar så mye overgangsstønad som dem.